I oppgave 7 her, så har vi nesten det samme uttrykket som i oppgave 6, bare at vi har ikke kvadratrot. Så f av x, så dette oppgave 7, f av x da lik 1, 2 minus x. Og igjen så bruker vi samme taktikk, at vi skriver da bare som en kjerne, en u, og så sier vi at u er lik 2 minus x. Og da ser vi at g her er 1 delt på u. Men hva skal vi derivere for å få 1 delt på u? Her må vi da finne den antideriverte av g. Og nå må vi tenke oss godt om. Og dette her er en formel. Hvilken funksjon er det vi deriverer, og så får vi 1 delt på u. For her går ikke... Legg merke til at hovedformelen går ikke her, for her står det u i minus 1, og når vi legger til pluss 1, da, så blir det 0, og så skal vi dele med 0, det går ikke. Så den antideriverte av denne her, det er ln til u. Og denne formelen der må dere huske. Når du deriverer ln til u, så får du 1 over u. Så da får vi, hvis vi setter inn kjernen, ln til 2 minus x. Ok, la oss se hva vi får når vi deriverer. Dg, dx er da lik den deriverte av u med hensyn på kjernen, ln til u, ganger du, dx. Så får vi lik. Dette her blir jo 1 over u, sånn som vi visste, men så skal vi gange med kjernen, med den deriverte av kjernen. Og det er da den deriverte av 2 minus x, som er minus 1. Så er det lik minus 1 over u. Og igjen så ser du at det er et minustegn imellom det vi ønsker, nemlig 1 delt på u, og det vi får når vi bare deriverer den, når bare vi finner en antiderivert av den ytre funksjonen g. Så her ser vi at den antiderivert av f er da lik minus g ganger antiderivert, eller minus 1 ganger den antideriverte, altså minus g. Sett inn for g, så får vi minus ln til 2 minus x, sånn som her. Og da har vi funnet den antideriverte av f av x. Fordi de skiller bare med en konstant her. Ja, vi kan, jeg har glemt det en del ganger, men husk at det skal være en konstant c med her. Men det er ikke så viktig. Husk at den konstanten forsvinner. Når vi nå skal forsvinne når vi skal regne ut integralet. Så når vi skal regne ut integralet her, altså arealet, så kan vi da skrive f av 1 minus f av 0. Sånn. Da får vi minus ln til 2 minus 1. Minus minus blir pluss ln til 2 minus 0. Da får vi lik minus ln til 1. Pluss ln til 2. Men ln til 1 er 0, så dette her blir ln til 2. Så det var da arealet under grafen.